Siren Sten, du avdelingsleder ved Bergen Folkebibliotek ved musikkavdelingen, og du kommer nettopp nå fra en sesjon som heter Hør Hør, som handlet om hvordan dere jobber med musikkavdelingen I Bergen. Fortell litt om det arbeidet dere driver med der nå. Så siden utlandet ser det jo sånn går nedover, så har vi jo fokusert veldig mye på, på en måte vise klingende musikk I biblioteket som knyttet an til samlingene våre, og det synes jeg veldig viktig. Vi legger også opp til at vi skal lage produksjonsmuligheter for unge mennesker som har lyst til og behov for det. Så vi forsøker på mange måter, både ved hjelp av konsertvirksomhet, ved hjelp av foredragsvirksomhet og ved hjelp av nettformidling, lyttekvelder, samarbeid ikke minst med andre institusjoner I byen når det gjelder både å bruke bibliotek som konsertarena og samarbeide med de for eksempel om å presentere konserter som skal være andre steder I byen. Så det var ganske bred sånn, kontaktflate med musikklivet, og det synes jeg ganske viktig for å befeste musikkbiblioteket sin nødvendighet. Hvor jeg skal si. Sånn helt konkret, hvordan dere legger til rette for at publikum kan selv produsere I biblioteket? Vi har et digitalt AV-redigeringsstudio hvor folk kan spille inn, ta opp, redigere og produsere, så legge på nett eller brenne på CD eller sånn. Og det veldig populært faktisk. Folk kan Flere som kommer der for å spille inn, rett og slett bare for å høre seg selv også. Sant? Kanskje to unge musikanter sitter der og spiller sammen igjen, og så hører de litt og sånn. Og så det veldig variert og stor bruk. Noen nesten proffe bruker det, og noen helt amatør. Så det en... Så, men I den grad det kommer ut et kunstnerisk produkt som brukbart og foreligger I en fysisk form eller I en digital form som folk har lyst til å presentere, så har vi noe som vi har kallet Demoteket, som et lite sånn minibibliotek med upublisert hjemmelaget materiale. Men vi katalogiserer og så setter vi ting der, og så det litt fokus på det der. Og, så det oppfordrer vi de som lager ting som de selv har lyst til å presentere på den måten. Bibliotekmøtet, her skjer det fryktelig mye forskjellig. Det noen andre sesjoner du har tenkt å få med deg mens du her I Trondheim? Ja, det det. Jeg har tenkt å gå opp og høre, og jeg skal på et internt møte nå, rett etter lunsj, men så skal jeg få med meg den historiske biten om Trondheim, som skal være helt til kveld. Og hadde jeg vært her I morgen, hvilket det dessverre ikke så hadde jeg gått og hørt om RDA og WebDewey, for det interesserer meg særdeles. Takk skal du ha, og kos deg på konferansen. Takk for det.